Jeg drømmer om en verden der det stedet du blir født ikke skal avgjøre din tilgang til rent vann, til skole eller til helsetjenester. Jeg drømmer om en verden der fattigdom er blitt historie, og der vi løfter de sårbare og utsatte. Jeg drømmer om en verden der kampen for klima og utvikling går hånd i hånd, og der vi feier for egen dør og hjelper de som rammes av klimaendringene, uten egentlig å ha bidratt til dem.